Hei, hva heter du? Frode Røsand. Det har jo regnet mye de to siste dagene. Hvordan tror du forholdene i løypa er? Jeg tror det er greit. Ja, jeg vet at det er noen bløte høl i starten på terrengpartiet, men det er stort sett greit. Ja. Tror du møter noen utfordringer underveis? Mange. Jeg har jo vært med før, så jeg vet jo hva det er for noe. Ja. Man blir sliten, man blir lei, det kan være velt, det kan være tekniske ting, få i seg nok mat og drikke. Ja. Alle de her utfordringene som er nødvendige å ta hensyn til. Ja. Hvorfor velger du ultravirken? For jeg liker terrengsykling. Ja. Og da greier jeg også å holde ut i ganske lang tid, så da passer det ganske bra for meg. Hva heter du? Jon Arne. Og hva heter du? Vidar. Skal dere sykle sammen i år? Vi kommer til å belage oss på sykler sammen over, ja. Hvordan har dere forberedt dere? Ja, vi har jo trenet og syklet. Ja, mye fine turer sammen i Vestfolds dype skoger. Hva er takk tikken over fjellet i år? Nei, jeg tror vi prøver å holde sammen og så hjelpe hverandre over. Holde moralen oppe. Jeg tror det går bra. Hvordan tror du det forholdene er nå som det har regnet så mye de to siste dagene? Jeg frykter at det er veldig vått. Sølete. Men så lenge det er sol, så er jo... tror jeg det kommer til å gå greit. Har du syklet ultrabirken før? Ja, en gang. Ja, samme her. Hadde dere en fin opplevelse da? Ja. Det er derfor vi gjør igjen. Prøver en gang til. Hva heter du? Kristian Engelsku. Hvordan er nervene nå rett før start? Ja, det går bra. Jeg er ikke veldig nervøs. Hvordan har du forberedt deg frem mot ultrabirken? Jeg har trent en del, men ikke for mye. Hva er taktikken din over fjellet? Nei, vi må prøve å ta det rolig ut fra start, og så får vi se hva som skjer etter det. Skal du sykle sammen med noen? Nei, jeg stiller alene. Jeg kjenner ingen andre, men jeg blir vel sikkert syklet sammen med noen andre. Har du syklet ultrabirken før? Nei, debuterer i år. Hva heter du? Øyvind Vikan heter jeg. Hva er taktikken din ved start? Jeg er litt spent på formen, så jeg tenker å ta det litt rolig ut fra start, og så bare finne min egen rytme og holde et jevnt kjør egentlig gjennom hele dagen. Hva har du i sekken? Der har jeg litt mat og litt verktøy og ekstra slanger og CO2-patroner og litt klær og det som skal være med. Hva er målet ditt med å sykle ultrabirken? Å få en fin tur. Jeg var med i fjor også for første gang, og synes det var en fantastisk opplevelse, så jeg hadde lyst til å gjøre det en gang til. Tusen takk skal du ha, lykke til!